Tønsberg ble nordisk marineby i slutten av mai. Det begynte med at kanonene på Slottsfjell en tidlig morgen hilste danske og svenske marinefartøyer med salutt. Den ble besvart fra den svenske krysseren Gotland. Den danske fregatten Holger Danske hilste fra vennefolket i sør, og snart var den nordiske forbrødringen i full gang. Det var sjøkadetter fra de tre nordiske land som skulle møtes til kappestrid. Det skulle konkurreres i fire grener, håndball, friidrett, seiling og roing. Noen individuelle premier skulle ikke deles ut, men alle som var med skulle få et sølvmerke. Kapproingen foregikk på helt like vilkår i tre omganger, med skifting av båter for hver gang. Det ble jevne oppgjør, med svenskene som de beste etter tre omganger. Siden kom det andre øvelser til, og som de uhøflige vertene nordmennene var, gikk de hen og vant sammenlagt. Men hovedhensikten med dette sjette nordiske kadettstevnet var at sjøens drivende offiserer skulle hygge seg og lære hverandre kjenne. Og så skjedde det.